I dag så har vi hatt en workshop her på Permanenten sammen med en ungdomsskoleklasse som har fått jobbe opp mot en konsert vi skal ha nå i februar, Pierrot Lunaire, som er et veldig kjent verk av Schönberg. Og her har elevene fått jobbet med abstrakt kunst på Schönberg. Han laget dette verket som var utrolig nytt i sin tid, med nytt ensemble og tegnet utenfor de kjente linjene og laget veldig nyskapende musikk. Og det har elevene her fått gjøre i dag også. De har fått lage malekunst, og de har fått komponert egen musikk. Her ser du da på noen av resultatene, der alle har fått brukt et kjerneord fra Pierrot Lunaire, så vi har tatt noen kjernetema fra musikkstykket, og så har de fått assosiert rundt det, og så har de laget abstrakte malerier med det i bakgrunnen. Og etterpå det så har de fått komponere musikk på bakgrunn av det samme ordet. Her har vi for eksempel kjerneord forbrytelse. Her har vi to maleri rundt tilhørighet. Og her hadde vi et som het savn, tror jeg, så vidt jeg husker. Og her er veldig fin forelskelse. Takk for i dag. Ha det. Takk for kunsten.